veldig flott innlegg. Jeg kan si meg svært enig og svært uenig i veldig mange av påstandene. Men jeg vil gjerne kommentere innlegg til Per. For det svært gode poenger. Og her en påstand som satt på spissen. Ytringsfriheten i praksis prinsipiell? Eller det rom for å tenke pragmatisk? For jeg får inntrykk av at vi i Vesten har fått inntrykk av at det vi som sitter på definisjonsmakten av selve begrepet ytringsfrihet. Og det en generell konsensus om at det vi som har råderett over den. Og da må jeg rett og slett spørre deg, det rom for å tenke pragmatisk, og det rom for kulturrelativisme når vi snakker om begrepet ytringsfrihet? Spesielt når vi snakker om ytringsfrihetsbegrepet i et globalt perspektiv. For hvem vi egentlig til å definere hvilke retter og uretter mennesker av andre grupperinger har? Har vi rett til det? Ja, det er jo spennende spørsmål. Jeg går på skole i England nå, og der det veldig mange som deler ditt syn om at ytringsfrihet, menneskerettigheter og alle disse på en måte, tingene vi snakker om som prinsipielle, at de et produkt av vestlig kultur eller av europeisk liberalt demokrati. Og selv om på en måte disse verdiene har en bakgrunn i europeisk idehistorie på mange måter, føler jeg det blir veldig farlig å legge en kulturell definisjon over verdier vi ser på som universelle. Ser dere helt bak der, eller skal vi stå? Ok. Men på en måte, hvis du sier at menneskerettigheter, som ytringsfriheten en del av, et kulturelt konstrukt, altså at det noe som konstruert av europeisk idehistorie, og som derfor bare gjelder for mennesker som lever i et europeisk samfunn, så fratar du mennesker i andre deler av verden noen helt grunnleggende verdier og rettigheter. Hvis vi tror på verdiene som vi snakker om, men det blir veldig feil å se på dem som et rent kulturelt produkt av Europa. Så svaret mitt i stedet for å lage en definisjon av ytringsfriheten som gir mer rom for kulturelle normer og verdier og sånn, så bør vi heller lage en versjon som så åpen at den rommer kulturelle forskjeller, men den setter noen klare rammer. Og hvis du sier at ytringsfrihet at du kan si hva du vil, så lenge du ikke oppfordrer til en reduksjon av andres frihet, så kan du putte ganske mange kulturelle forskjeller inn i den definisjonen. Men det setter en krystallklar grense som går på det at ingen skal få en fysisk motreaksjon for det de sier eller det de gjør. Og det tror jeg like viktig, selv hvis du ikke har en europeisk bakgrunn.